Trenger enheten din reparasjon? Vi utfører gratis diagnose. Vi henter og leverer hjemme hos deg uten telefonkø eller reise. Vi sender deg et prisoverslag før reparasjon og fortsetter kun hvis du godkjenner det. Praktisk, transparent og profesjonelt. Lenke i beskrivelsen. For å begynne trenger vi noen spesifikke verktøy. En stjerneskrutrekker, en liten flat skrutrekker og en rengjøringsbørste. Sørg for at du har alt klart før du starter. Først, fjern batteriet fra Dyson SV14 ved å trykke på utløserknappen. Dette er en viktig sikkerhetsprosess. Når batteriet er fjerne, kan vi begynne å åpne enheten. Bruk stjerneskrukeren til å skru ut de 4 skruene som holder dekselet på plass. Vær forsiktig så du ikke mister skruene. Når skruene er fjerne, løft dekselet forsiktig av. Nå kan vi se motoren. Det er viktig å rengjøre området rundt motoren for å unngå overoppheting. Bruk rengjøringsbørsten til å fjerne støv og smuss. Hvis du opplever problemer med motoren, kan det være lurt å få en profesjonell diagnose uten forpliktelser. Dette kan spare deg for tid og penger. Når du har rengjort motoren, sjekk ledningene for eventuelle skader. Hvis alt ser bra ut, kan du begynne å sette enheten sammen igjen. Husk å sette dekselet tilbake på plass og skru fast skruene. Det er viktig å sikre at alt er tett for å unngå problemer senere. Hvis dette virker for vanskelig, husk at vi tilbyr henting og levering hjemme hos deg, så du slipper å bekymre deg for transport. Når du har skrudd på dekselet, kan du sette batteriet tilbake. Test enheten for å se om motoren fungerer som den skal. Hvis du fortsatt har problemer, kan det være nødvendig med en reparasjon. Vi gir alltid et prisoverslag før reparasjon, slik at du vet hva kostnadene vil være. Til slutt, hvis du har spørsmål eller trenger hjelp, er vi her for å hjelpe deg. Ingen telefoner, ingen reiser. Vi gjør prosessen så enkel som mulig for deg. Takk for at du så på, og vi håper denne veiledningen har vært nyttig. Trenger enheten din reparasjon? Vi utfører gratis diagnose. Vi henter og leverer hjemme hos deg uten telefonkø eller reise. Vi sender deg et prisoverslag før reparasjon, og fortsetter kun hvis du godkjenner det. Praktisk, transparent og profesjonelt. Lenke i beskrivelsen.